For under en måned siden så la regjeringen fram en handlingsplan mot diskriminering av og hat mot muslimer. Det var flere statsråder fra regjeringen som var ute, men ledende statsråd da på planen var Abid Raja, og med statsminister Erna Solberg til stede, prominent, og la den fram. På den så sa hun at vi vet at muslimer er særlig utsatt for diskriminering, og at det finnes fiendtlighet, fordommer og negative holdninger til muslimer i Norge. Mente også at vi har et generelt problem i vårt samfunn med at minoriteter blir utsatt for rasisme og diskriminering, men at noen minoriteter er særlig utsatt, blant annet muslimer. Det var et direkte sitat. Hun nevnte da videre at i underkant av 30% av den norske befolkningen mente det ikke var mulig for muslimer å bli norske, selv om de bor lenge i Norge. Omlag 30% av befolkningen tror muslimer ønsker å ta over Europa, mens 40% mener muslimer utgjør en trussel mot norsk kultur. Dette var vel baserer seg på en undersøkelse fra Fafo, så vidt jeg husker, som hadde fått da penger til å gjøre disse undersøkelsene. Og den type målinger, den type holdningsmålinger i befolkningen blir da og ble da lagt til grunn som en basis, som en forklaring på hvorfor denne spesifikke handlingsplanen til regjeringen var en god idé og måtte settes ut i livet. Det forutsigbart nok var ingen kommentarer, og ei heller pressen avkrevde statsministeren eller andre regjeringsmedlemmer en kommentar til hvorfor disse holdningene var i befolkningen, sett bort ifra da at det er noe galt med den befolkningen som har disse holdningene. Ingenting om det faktisk skulle stemme, og hvor mange i så fall av muslimene som bor i Europa, eller muslimer i resten av verden, som ville uttrykke at de faktisk ønsker å ta over Europa, i den forstand at de ønsker å gjøre Europa muslimsk. Sannsynligvis er det et veldig høyt antall. På direkte spørsmål om de skulle ønske det, ville jeg tro at over 50% av muslimene ville sagt at de ville ønske det som sådan. Ergo så er det ikke noe fordom eller noe sprøtt med de nordmennene som rent faktisk har den oppfatningen. Det er tvert imot noe galt med de nordmennene som vil avfeie det. Og så kan du si at i praksis, i realiteten, kan det være noe bare muslimer ville sagt til sine egne at de støtter, mens mange av dem rent faktisk er godt fornøyd med at Europa ikke er muslimsk, at det ikke er islamsk, fordi de rent faktisk i mange tilfeller har gjort det de kunne for å migrere vekk fra sånne områder. Men det har jo gjerne også med økonomi å gjøre, snarere enn at de flykter fra islam som sådan. Men det er jo en god del av dem som gjør det også, heldigvis, og en god del muslimer i Europa og i Norge som ønsker å frigjøre seg fra islam. Og det skal vi absolutt applaudere og bygge videre på. Og det er altså absolutt håp der, men det er fortsatt sånn, og det sa man også på undersøkelser man har gjort når det gjelder holdninger, hvor det vel noe som ble utført fra en meningsmåling som ble gjort på oppdrag av Filternyheter i 2016, som viste at jeg tror det var 14% da av muslimene i Norge som ble spurt, ønska at sharia ble innført. Og sharia er ganske strikte greier i sine ytterste konsekvenser, og ytterligere da 15% som ikke ville svare på det, som realiteten innebærer at vi snakker om 30% av en befolkning på over 200 000 mennesker, som, det vil si 50-60 000 muslimer som bor i Norge, som ønsker at sharia skal bli en del av lovverket i Norge. Og sharia er absolutt ikke kompatibelt med norsk kultur, og ergo er det heller ikke noe
noe særegent. Snarere så er det en helt rasjonell holdning det de nordmennene som svarer ja på de spørsmålene som statsministeren refererer til. Og det er heller et problem med de som svarer noe annet. De vet ikke hva de snakker om, eller de er ytterst politisk korrekte i sine svar. Men vi har da en situasjon hvor de korrekte svarene, rent faktuelt, og det som i enhver rimelig forståelse innebærer å ta sine egne interesser i forsvar, sin egen gruppes interesse i forsvar, vil innebære da å bli sykeliggjort og bli gjort til et problem av den norske regjeringen, som deretter går inn, offentliggjør en handlingsplan for å få folk til å gå bort ifra sin sunne fornuft. Rett og slett så ille, så ulogisk, så politisk korrekt og så forfeilet var den handlingsplanen som de la fram. Så går det da 3 uker, så får vi en hendelse i Frankrike, like nord for Paris, hvor en lærer, en 47 år gammel lærer ved navn Samuel Paty, som har vi som er vel ungdomsskoler, gymnaslærer, elever i den aldersgruppen der, som viser fram karikaturer, sannsynligvis var det vel da karikaturer fra Charlie Hebdo, dette magasinet, i undervisning relatert til ytringsfrihet. Det skal han da ha gjort også tidligere år. Det medfører da oppmerksomhet i foreldregruppe, hos elevmassen. Han har vel da mange muslimske elever i klassen. Det bor vel nærmere 10 millioner muslimer i Frankrike. Har den største innvandret muslimske befolkningen i Europa. Det er vel da også andre tilknyttet miljøer som vil lage en form for kampanje ut av det her på sosiale medier med kritikk av denne læreren. Det har nå framkommet også at det har vært da kontakt mellom den 18-åringen, da, en 18-åring med bakgrunn fra Tsjetsjenia, som da får identifisert, lokalisert denne læreren ved hjelp av elever i klassen og på åpen gate med kniv, dreper læreren og vel skjærer av ham hodet. Og en sånn hendelse får, holdt på å si, heldigvis oppmerksomhet, inkludert i Norge. Og det stiller, det endrer noe av dynamikken rent mediemessig, og hvordan man forholder seg da til islam for en, jeg vil si, en kort periode. En kort periode så blir det da vanskelig, om ikke umulig, og for myndighetens offisielle representanter, også de etablerte mediene, å ikke stille spørsmålstegn også ved om dette har noe å gjøre med islam selv, om det er et problem med islam selv. Mens det naturlige jo ville være, når regjeringen fremla denne handlingsplanen bare 3 uker tidligere, å stille de spørsmålene da, fordi man har mange nyere eksempler på problematiske aspekter ved islam, og hva den islamske ideologien rent faktisk innebærer fortsatt i 2020. Og da har vi en lang rekke hendelser, både fra europeisk og internasjonal historie, som i høyeste grad er ammunisjon nok for nysgjerrige, og ikke engang nysgjerrige journalister, til å stille myndighetene kritiske spørsmål. Og i den forbindelse kan vi nevne fatwaen mot Salman Rushdie på slutten av 80-tallet. Vi kan nevne
Talibans maktovertagelse i Afghanistan på 1990-tallet, samarbeidet med Al-Qaida, diverse terroraksjoner, terroraksjonen i 2001, terroraksjoner i Madrid, av større karakter, Madrid, London, Bali, andre steder, andre mindre terroraksjoner. Vi kan snakke om Mohammed-karikaturene, etterspillet av det, Danmark 2005-2006. Og vi kan snakke om, ikke minst, framveksten av islamsk stat i Syria, Irak, Midtøsten, og hvordan en rekke, mange tusen ungdommer fra Europa og fra andre deler av verden flokka til Syria og Irak for å slutte seg til islamsk stat, og hva islamsk stat rent faktisk gjorde, og hva slags styre de etablerte. Vi kan snakke om situasjonen i Saudi-Arabia og Iran, de to fremste statene som representerer henholdsvis sunni-islam og shia-islam, og hva tilstanden er i de landene. Vi kan snakke om terroraksjoner etter 2014 og framveksten av islamstat i Europa, inkludert og ikke minst i Frankrike, med angrepene mot Bataclan. Vi har angrep i Belgia, vi har angrepene på Charlie Hebdo. Mange, mange eksempler, og inkludert at over 100 mennesker fra Norge dro til Syria og Irak for å slutte seg til islamsk stat. Et relativt stort antall, gitt den muslimske befolkningen i Norge. Vi kan også snakke om den støtten som en veldig ytterliggående radikal organisasjon som Islamnet har hatt. Men alle disse forholdene ble fullstendig ignorert av mediene, av politikere, med noen hederlige unntak fra Fremskrittspartiet, etter at denne handlingsplanen da ble lagt fram, og særlig mediene overhodet ikke forfulgte sin rolle i å stille disse kritiske spørsmålene. De eneste stedene som tok det opp var forutsigbart nok HRS, Dokument og Reset, og vi var også de eneste som delte noe av som delte artikler om, relatert til denne handlingsplanen, på sosiale medier, og de fikk da massiv deling, ble de mest populære artiklene, de som engasjerte folk mest, de folk helst ville spre til sine venner og bekjente og kommentere på, samtidig som de andre mediene da, i den grad de skrev om det, jo ikke har kommentarfelt på de sakene. Man vil simpelthen ikke høre vanlige menneskers oppfatning av disse forholdene. Dette er noe som skal tre en oppfatning av islam og hvem som er problemet. Altså, nordmenn er problemet. Nordmenn som er skeptiske til islam er de som defineres som problemet. Man vil ikke ha noen motforestillinger mot det narrativet der, den fortellingen der i det hele tatt. Så kommer da dette drapet bare noen uker etter at den norske regjeringen fremlager denne handlingsplanen. Og det er ingen tvil om at hvis vi ser på situasjonen i Frankrike, så tar myndighetene der en helt annen, form for grep om islam, og definerer det i mye større grad som et problem, mye større grad som et problem. Og det gjelder også en omkalling sosialdemokratisk statsminister som Macron. Og sier at islam har et problem, islam er i en krise, Frankrike må gjøre noe med det. Det er tendenser til at man har enklaver og rett og slett separatist-tendenser i islam i Frankrike. Befolkningen er så stor. I Norge stikker man hodet i sanden. Det er heller ikke det. Islam har heller ikke den, og muslimer har heller ikke den innflytelsen, den makten og det antallet relativt til resten av befolkningen i Norge som det er i Frankrike. Så det er helt klart at situasjonen er langt verre i Frankrike enn den er i Norge. Men Frankrike er en gir oss et bilde av hva situasjonen mest sannsynlig også kommer til å bli i Norge og andre land i Europa hvis man lar islam og den muslimske befolkningen vokse, og hvis man ikke gjør noe radikalt annerledes med å håndtere islam, håndtere islamsk forkynnelse, enn man har gjort opp til nå. Slik sett så er det i høyeste grad relevant det som skjer. Så har man da noen
artikler også i de etablerte mediene. Det er litt grann mer fokus. Man stiller noen spørsmål til Islamsk Råd og andre representanter i Norge på hva de syns, inkludert om, da, om ytringsfriheten. Det blir en debatt om lærere skal vise dette. Igjen så er regjeringen meget passiv og sier at dette er opp til lærerne selv. Selvfølgelig skal vi ha ytringsfrihet, selvfølgelig skal det være lov å vise disse karikaturene, men det må være opp til lærerne selv. Kan man jo selvfølgelig si det, at hvilke lærere i Norge, og særlig, i hvert fall lærere som underviser i innvandrertette områder, med et, om det så bare er en eller to muslimer i klassen, eller om, for ikke snakke om det virkelig skulle være mange, som vil gå til det skritt og vise disse karikaturene i en undervisning. Det tror jeg er ytterst få, og det er i så fall lærere som har en, kall det en aktivistisk agenda, som mener at dette er av en eller annen grunn politisk viktig, kulturelt viktig, utover selve debatten om ytringsfriheten som sådan, fordi de må kunne forvente så sterke reaksjoner fra elevene og fra noen av deres, fra noen av elevene og fra noen av foreldrene, til at med den norske konfliktsky kulturen de simpelthen ikke vil gjøre det. Som noe som jo nettopp illustrerer problemet også, og de som eventuelt vil vise det av norske lærere framover, og egentlig for så vidt opp til nå, er enten noen som har fullstendig dedikert seg til det, og som virkelig brenner for det, og som er villig til å stå opp for og offre noe for det, som det nok finnes, men som jeg tror det er veldig få av, eller det er de som underviser i helt, det man kaller blenda hvite områder, eller områder uten muslimer, hvor det rett og slett ikke er noen, ikke er noen som kan la seg bli støtt av å få vist disse karikaturene. Det dypere problemet her er selvfølgelig hvorfor noen blir støtt, og så støtt, og hvorfor du har en situasjon i Europa i dag hvor selve ytringsfriheten rundt religionskritikk, ytringsfriheten i forhold til å krenke religioner, er blitt et så betent tema. Årsaken er åpenbart innvandringen av muslimer, men samtidig da hvor islam er i en særstilling internasjonalt i forhold til å ikke ha modernisert seg eller ikke har åpnet seg opp for den type kritikk som Vesten og vestlig kultur og vestlig intellektuelle historie har vært en pådriver for i mange hundre år. Ikke uten motstand, men som har likevel klart å vinne fram i økende grad fra tiår til tiår i løpet av de siste hundre årene. Men i islam så har man møtt en langt på vei ureformert religion og ideologi som motsetter seg av ulike årsaker som har med religions opprinnelse å gjøre, en type kritikk og en type relativisering av sine egne opprinnelige dogmer. På NRK-debatten torsdag kveld så ble jo dette, var jo dette tema. Og all honnør til Fredrik Solvang normalt sett, og inkludert i forhold til hvem han inviterte inn da for å være kritisk mot islam. Han hadde da invitert inn Jamal Knudsen Yücel fra ex-muslims of Norway, tyrkisk bakgrunn, og Einar Gelius, en prest, Solvang introduserte som kjendisprest, som også i fjor ga ut en bok om profeten Mohammed, eller hvor han sammenlignet profeten Mohammed da med Jesus, og så på forskjeller der. Hederlig gjort av Solvang, han kunne invitert mye mer tafatte stemmer. Men i forhold til hvordan Solvang kan være pågående, så feiler han etter min mening i å følge opp med kritiske spørsmål til representanten for
islamsk råd, og da Linda Noor, denne norske konvertitten som er leder for denne NGO-en kalt Minotenk. Når de unnvek spørsmål om hva de islamske dogmene rent faktisk er, og hva norske muslimer, hvilke holdninger norske muslimer har, og hvordan sosialiseringen av norske muslimer har, så slapp de unna med unnskyldninger om, som vi har hørt så mange ganger, om at alle muslimer kan ikke holdes ansvarlig for det noen få gjør, og at de som da kritiserer de islamske dogmene ikke skulle vite hva de snakker om, eller bruke feil kilder, for eksempel, som Linda Noor prøvde seg på i forhold til Einar Gelius. Her burde Solvang, enten så vet ikke Solvang nok til å kunne, om islam, til å kunne stille de kritiske spørsmålene, eller han tør ikke gjøre det. Han føler at det er å gå for langt selv for ham i forhold til å være politisk ukorrekt. Men resultatet er at vi egentlig ikke kommer noe videre i debatten i Norge, så lenge da programledere som Solvang og journalister ikke faktisk forfølger denne type problemstilling med kraft, og den kraften som skal til for å bryte gjennom de tabuene som eksisterer i de muslimske miljøene, og da som oppfølger den politiske korrektheten som beskytter disse tabuene og gjør at de kan videreføres, da den politiske korrektheten i den norske majoritetsbefolkningen. Det er nok fortsatt mange i Norge, mange nordmenn, som ikke vet det de trenger å vite om islam. Det vi må begynne å insistere på at man skal lære seg om islam, fordi det er så mange muslimer i Norge, i Europa generelt, at det simpelthen er et politisk problem at kunnskapsnivået er så lavt. Og der har jo også i høyeste grad myndighetene og skoleverket et ansvar for at man ikke har lært realistiske aspekter til den norske befolkningen om islam, og hvor man går direkte motsatt retning og feil retning når man introduserer en handlingsplan mot muslimhat som om kritikk av islam er det som er problemet. Manglende kunnskap om hvor farlig islam er snarere det som er problemet, som også var godt reflektert i forhold til hva et par forskere da fra NTNU gikk ut med tidligere i uka, som respons på om man da skulle begynne å lære mer om islam, og hvilken terror som da har vært utført i islams navn, hvor deres respons var at det ville de advare mot, fordi det ville skape et uheldig bilde av islam. Vel, det uheldige bildet av islam er et realistisk bilde av islam, gitt hvordan islam ble etablert, og profeten Mohammeds karriere som sådan. Og det ble sagt på en forbilledlig, klar og enkel måte av Einar Gelius på NRK-debatten torsdag kveld. Han fortalte hvordan det var egentlig to faser i profeten Mohammeds liv. En fase i fødebyen hans, Mekka, hvor han skal ha fått disse åpenbaringene i denne hulen, og hvor han da, i hvert fall slik skriftene framstiller det, hadde en opptrådde som han hadde en overbevisning, en religiøs, spirituell overbevisning, som han da ønsket å, som han gikk ut som en profet, som en sannsiger, og ville fortelle sine medborgere da i Mekka om. Han ble latterliggjort, noe som for så vidt ikke er nødvendigvis så veldig overraskende hvis du påstår at du har fått en melding direkte fra Gud, gjennom erkeengelen Gabriel,
Mange vil sikkert selv på den tiden oppleve det der som enten stormannsgalskap eller hallusinering som sådan, vanskelig å være overbevisende, selv om det nok framstod på en litt annen måte på den tiden. Han har sikkert et utgangspunkt med noe mindre verdighetskomplekse på grunn av han har vært farløs og blitt oppdratt av stefamilie, en del sånne personlige ting som går inn i den fasen av hans liv, hvor han blir latterliggjort så mye, men noen samler seg rundt ham, og disse blir da forfulgt av ulike årsaker. Det er da politistisk samfunn på den tiden, de tror på flere guder og så videre, ingen tvil om at Mohan, som også Gelius da sier, er i den teologiske fasen inspirert av jødedom og av kristendom, av det gamle testamentet og av det nyere testamentet. Og Gelius mener da, og jeg er ikke uenig i det, at dette er den genuint religiøse epoken i Mohammeds liv, som for så vidt er uproblematisk, vi kan si det, fra et politisk perspektiv. Men så fordrives Mohammed fra og hans tilhengere fra Mekka. De føler i hvert fall at det ikke lenger er levelig for dem der. De flytter noen hundre kilometer nordover til en oase som kalles Medina, blir tatt imot der, ønska velkommen til å bosette seg. Hvis nå skal dette også da ha noe med at disse stammene som er i dette området, er blant annet noen tre jødiske stammer, de trenger noen til å mekle seg imellom. Og det er mulig da at Mohammed oppfattes å ha disse kvalitetene uansett, de inviteres til Medina, men i Medina så faller da Mohammeds stamme relativt fort, og hans tilhengere muslimene kommer i konflikt med de andre stammene, og de har fortsatt denne agendaen, og da virker det å vokse fram en form for hevntanke i Mohammed mot sitt gamle fødested Mekka og den ledende Quraysh-stammen som er der. Og så vil da omstendighetene ha det slik at Quraysh-stammen driver en rekke karavanevirksomheter. Noen av disse karavanene passerer ikke langt unna Medina. Fra Medina så foretar Mohammed og hans følgere diverse raid mot karavaner ledet av Quraysh-stammen. Det blir konflikter, det blir kriger, det blir slag, og disse beskrives i de muslimske tekstene. Man tar krigsfanger, man dreper Mohammed selv, krigsfanger gir beskjed om at andre skal halshogges. De tar konene og døtrene til de som er drept av sine fiender til sexslaver, til koner. Han massakrerer regelrett en av disse jødiske stammene, halshugger og gir beskjed om at mellom 700 og 900 menn fra en av de jødiske stammene skal halshugges, massakreres. En annen av de jødiske stammene fordrives. Dette står det om i det som oppfattes som hellige tekster, Koranen, de såkalte haditene, som er nedtegnelser av profeten Mohammeds liv. De inngår som en del av det materialet muslimer verden over blir fortalt, og det blir i tillegg fortalt at profeten Mohammed var et perfekt menneske, og enhver kritikk og fornærmelse mot profeten Mohammed er en fornærmelse som muslimer er forpliktet til å hevne og straffe. Dette kommer i fatvar som inkorporeres i senere muslimsk historie, som blir brukt som legitimering av Al-Qaida, av IS, av wahhabiene i Saudi-Arabia, og som er noe man ikke kan påstå er gale kilder, som Linda Nord prøver å framstille det som, men dette er helt sentrale elementer i islam, som gjør at Gelius sin påstand om at fra Medina-epoken så farges islam på en måte som gjør det til en politisk ideologi. Og det er i høyeste grad realiteten, og det er det som på veldig mange måter er, det er i hvert fall opprinnelsen til de problemene som nå
eksisterer spesifikt rundt islam, sammenlignet med andre religioner. Så at sammenligningen mellom kristendommen og islam, Jesus var i hvert fall blitt framstilt som en pasifist, og han døde som en hengende på et kors, som et offer. Mohammed var en vellykka, ekstremt vellykka krigsherre som klarte å samle sine tilhengere rundt og skape fiendebilder av andre og ta hevn og å være nådeløs. All mulig respekt til Mohammed for hans politiske evner og hans evner som krigsherre, men det har altså ikke noe å gjøre med å være et moralsk forbilde i år 2020, fordi de politiske, kulturelle, moralske standardene på 600-tallet, selv ikke i den arabiske ørken, men egentlig hvor som helst i verden, var annerledes enn de er i dag. Og det skal veldig mye til å finne noen mennesker fra den tiden som fungerer som gode selvbilder i våre dager, og det gjelder langs et bredt spekter. Noe de aller fleste religioner, inkludert kristendommen, jo har hatt utfordringer med opp gjennom tiden, når det gjelder da å holde tritt med progressive ideer rundt seksualitet, homoseksualitet, ikke minst dette med å bryte ut av ekteskapet, sex utenfor ekteskapet og så videre, men som er aspekter som, hvor jeg tror det var Gelius igjen som sa det på debatten, kristendommen har fulgt med i tiden, har utviklet seg, og på mange måter nå så finner du jo biskoper og prester som er av de aller mest progressive alle. De har jo nærmest gått vendt kristendommen ryggen, på mange måter vil jo mer konservative kristne mene. De har i hvert fall en makt innenfor, en innflytelse, en oppslutning innenfor de kristne miljøer som på ingen måte er sammenlignbar med den innflytelsen som kaller moderate eller reformvennlige muslimer har i det hele tatt. Det vi har sett opp igjennom er jo at reformtiltakene, reformatorene inni islam, også de sekulære lederne som har forsøkt seg å reformere og drive, kan man si, islam noe ut av samfunnet. Det har skjedd i Tyrkia, det var forsøk faktisk på, i Afghanistan også på 1920-tallet. Så har man sett en reversering av de forholdene som jeg mener nok har med de mer opprinnelige aspektene av islam å gjøre. Islam er en mer, kan si, en robust ideologi som det er vanskeligere å modernisere og reformere. Og da har du jo da tilfeller som Linda Nord, som trekkes fram ofte i disse debattene som muslim. Men her snakker vi altså om en norsk jente, ikke oppvokst som muslim, men som konverterer til islam, så vidt meg bekjent, fordi hun fikk en kjæreste som var muslim. Giftet seg, måtte dermed bli muslim, og som aldri har hatt noe dyp forståelse av hva islam rent faktisk er, og som har denne forestillingen, sikkert, skal jeg si, feminist fra venstre siden i utgangspunktet, så simpelthen bare tar det som sin oppgave å forsvare innvandring generelt, multikulturalisme generelt, islam, uten å ane noen ting om hva det rent faktisk dreier seg om. Hun henviser da til en bok som denne organisasjonen, statsstøtte organisasjonen Minotenk, hadde gitt ut, som kalles islamsk humanisme. Altså, det er ikke den, hva skal jeg si, det er ikke representativ for islam. Hun aner sannsynligvis ikke, og hvis hun aner hva som foregår i de muslimske miljøene i Norge, så er hun ikke oppriktig på det. Og sånne ting burde Fredrik Solvang i mye større grad forfulgt under debatten i går, og stilt også kritiske spørsmål til rent faktisk hva er det som foregår i moskeene. Gelius stilte jo det spørsmålet, han sa vi vet ikke. Vi vet faktisk en god del. Vår egen kulturminister Abid Raja har fortalt oss ganske i detalj hva som rent faktisk foregår og hvilke holdninger som er. Det gjorde han i en kronikk i Aftenposten i 2012, senere
siden den tid så har han prøvd å skal si, begrave det han selv sa der i forhold til hvor ekstremt fientlig norske muslimer, han snakker vel i hovedsak om pakistanske muslimer, muslimske gutter, vokser opp og tenker om vantro, såkalt vantro, som vi da ikke muslimer er, og majoritetskulturen i Norge, og om jøder. Så vi vet hva som foregår. Det er også andre beretninger som mange har gitt, inkludert ex-muslims of Norway. Nå kommer det også ut en bok på Reset forlag skrevet av Shurika Hansen, som har opplevd koranskoler, opplevd disse miljøene også i Norge, som forteller i boken Min kamp for frihet, hvordan mye av denne sosialiseringen foregår, og hvordan denne praksisen er, og hvordan holdningene er i Norge. Og det vil komme flere andre beretninger om dette fremover også, så vi vet det veldig godt. Jeg må dessverre si det at jeg forventer ikke at vi vil få noe varig press fra mediene eller oppmerksomhet fra mediene om problemene i islam fremover. Denne enkelthendelsen, denne læreren i Frankrike kommer ikke dessverre til å endre det generelle unnvikende klima vi har på dette området i det hele tatt, og det vil være opp til medier som Reset, Dokument, ORS og løfte det fram, spre det mest mulig. Alle dere som leser oss og hører på må også ta et eget ansvar i å spre informasjon om det. Og jeg håper selvfølgelig at så mange lærere som overhodet mulig motbeviser min spådom og forventning om at resultatet av, eller konsekvensene av dette bestialske drapet i Frankrike kommer til å være at de kommer til å være enda mer forsiktige og redde enn før. En vedvarende utfordring vi har, absolutt av de største utfordringene både Norge og Europa har, går på islam, og det går på hvordan vi forholder oss til realitetene og sannhetene, og hvordan vi gjør et offer ut av muslimene, der de snarere og i større grad må bli gitt insentivene til å ta et oppgjør med sine egne holdninger, med sin egen ideologi. Det skriver jeg om i Knefall, boken som kommer ut om et par uker, som driver og trykkes nå i Baltikum og snart sendes til Norge, så er denne tematikken helt sentral, og hvordan vi må endre måten vi angriper islam på. Vi angriper de problematiske aspektene som innvandringen fører med seg, og hvordan vi ikke må tillate, sånn som skjedde på NRK-debatten i går, muslimske representanter å ta offerrollen når man påpeker problematiske aspekter, dypt problematiske aspekter, med det, den sosialiseringspraksisen de påfører, måten de hjernevasker sine egne yngre på. Jeg unnlot helt bevisst å ikke starte med amerikansk politikk på denne podcasten her. Det har jeg gjort de to siste gangene, og da har jeg egentlig endt opp med å prate så lenge om det at det har knapt vært tid til å si noe annet om andre forhold, og nå var det viktig å ta for seg etterspillet da av dette drapet i Frankrike og hvordan dette spiller seg ut i Norge. På lenge sikt er jo det en ekstremt viktig tematikk. Men det er helt åpenbart også av stor betydning og store konsekvenser hva som blir utfallet av det amerikanske presidentvalget, hvorvidt det blir Donald Trump eller Joe Biden som vinner. Så det er av veldig stor betydning, tror jeg, for den politiske dynamikken i Europa og i Norge fremover. Fordi når det gjelder den kulturkampen som står, og den polariseringen som er, og den skal si, måten venstresiden mer og mer viser sitt sanne ansikt, og hvordan da høyresiden og de kreftene som representerer en mer konservativ, mindre ideologisk og marxistisk inspirert
inspirert tankemønster står sterkere i USA enn det gjør i Europa, men hvor også de intellektuelle strømningene på venstresiden og radikaliseringen som har vært i forhold til identitetspolitikken har kommet lenger i USA, sånn at du får denne dette motsetningsforholdet. Denne kampen står mye klarere i USA, samtidig som det viser seg nå at ytringsfriheten, at skal jeg si, de kreftene som står opp for noe vi kan identifisere som mer grunnleggende, opprinnelige, dypt forankret ønsker om frihet, personlig frihet og ytringsfrihet i Vesten, i større grad faktisk har overlevd i USA enn det har i Europa. Og dermed er det en mer robust respons fra høyresiden i USA enn det er i Europa. Men hvor USA som en sånn ledestjerne da, eller et barometer på hva som kommer til å komme i Europa, også er veldig tydelig. Jeg tror nok det er vanskelig å komme bort fra at hvis Donald Trump taper, så vil det sette, kan si, de mer konservative, høyreorienterte kreftene i Europa og inkludert i Norge tilbake. Men det er samtidig noe uforutsigbart i forhold til at jeg nok tror at noe av oppslutningen som er, og det viser seg, vil nok også vise seg nå i det amerikanske valget, noe av oppslutningen om Donald Trump, og vi kan kalle det høyresiden, det skyldes en oppvåkning i befolkningen på hvor radikal venstresiden rent faktisk er, og hva venstresiden står for av totalitære, antidemokratiske tendenser og en mekanikk som spiller seg inn når det gjelder som egentlig en på mange måter logisk konsekvens av de grunnleggende misforståelsen som ligger der på venstresiden, som er forankret også i den ekstreme konflikt orienteringen som ligger i marxismen i forhold til å sette grupper av mennesker i ett og samme samfunn opp mot hverandre, utpeke overgripere og offre, og prøve å gjøre offrene så klar over sin egen offerrolle som overhodet mulig for å mobilisere deres motreaksjon og deres krefter mot det som da oppfattes som de ledende, herskende klasser. Opprinnelig var jo dette, tok det dette utgangspunktet i økonomiske klasser, arbeidere mot kapitaleiere, men hvor da med, for det første fordi arbeiderne ikke i den grad marxistene, sosialistene og kommunistene så for seg gjorde dette opprøret, men også fordi da samfunnet har blitt mer komplekst i sin økonomiske struktur, som gjør at det er ikke like enkelt å bare dele inn i to økonomiske klasser lenger, men og hvor da gjennom prosesser knyttet til helt bevisste tanker sprunget ut av universitetsmiljøer, det som omtales altså som kulturmarxisme, som har gått på å prøve å bryte ned tradisjonelle mønstre for samhold, familien ikke minst, som har vært et angrepspunkt fra venstresiden, og da identifisere andre grupper som undertrykte, det være seg kvinner, det være seg seksuelle minoriteter, eller det være seg da etniske og religiøse minoriteter, som det har blitt mer og mer av i løpet av de siste tiårene, og hvor også dette med å peke ut en minoritet som et offer, i USA er det særlig da de svarte som pekes ut som offer, og som venstresiden benytter seg av, og for å som polariserer situasjonen, for å prøve å få de svarte til å se seg selv som offere, gå imot da den hvite majoriteten, hvor det da er strukturer som venstresiden ønsker å bryte ned på denne måten. I Europa så er det da muslimene som har nå fått den rollen utpekt av venstresiden å være dette offeret, som da brukes for å bryte ned det nasjonale samholdet og de etablerte strukturene på høyresiden. Dette er tematikk som jeg skriver om i den boken som snart kommer ut, Knefall, som handler om de
dypere underliggende også årsakene til og den ideologien som ligger bak den polariseringen som vi ser og det prosjektet som mange på venstresiden har hatt i forhold til multikulturalismen, i forhold til masseinnvandringen, for å avdekke hva som egentlig er grunnlaget for det, også dermed for å kunne se hva vi kan gjøre med det. Disse tingene spiller seg ut i konkret form i forhold til valget i USA, hvor Donald Trump med sin politisk ukorrekthet, også fordi han helt konkret har gått i inngrep med denne ideologiske påvirkningen, som da under dekka å være teoretiske fag på universitetene, har spilt, kommet opp de siste tiderne og spilt en politisk rolle, blant annet da har varslet at de kutter enhver finansiering til programmer som baserer seg på såkalt kritisk raseteori. Og såkalt kritisk raseteorien er jo noe som kommer fra marxistisk inspirerte teoretiske retninger, gjerne under da dette begrepet på 80-tallet postmodernisme, men som egentlig er nymarxisme, identitetspolitikk, det å peke ut offre, det å peke ut overgripere, noe som skaper en polarisering, skaper konflikt i samfunnet. Dette går Donald Trump konkret imot. Han har jo blitt en stemme for de også intellektuelle kreftene på høyresiden. Det er ikke uten grunn at folk som Ben Shapiro, Dave Rubin, Victor Davis Hansen, Jordan Peterson og andre har støttet opp under og ønsket, altså dette er intellektuelle som har støttet opp under og ønsket Donald Trump velkommen også på den politiske arenaen fordi han representerer dette. I natt var den siste debatten mellom Donald Trump og Joe Biden. Det skulle vært den tredje, det ble den andre, fordi den andre debatten skulle vært 15. oktober, ble kansellert da i hovedsak på grunn av at Donald Trump pådro seg korona, og de ikke ble enige om et nytt format for hvordan den debatten skulle være. Jeg satte vekkeklokka på 2:50 i natt og for å få med meg debatten direkte, også fordi det er egentlig påkrevd og viktig at vi gir Resets lesere en aktuell dekning av et så viktig spørsmål, og også da komme opp med kommentarer til det, ikke minst for å kunne være tidlig ute og sette et merke på vår analyse av det, som kan danne motvekt til det som kommer fra de etablerte mediene i Norge. Og NRK og andre, sånn at ikke vi blir sittende og egentlig kommentere på deres kommentarer, men komme ut tidlig med det. Jeg gjorde også det foran den forrige debatten, og hvor min konklusjon var at Donald Trump skusla bort muligheten i den første debatten. Han lot ikke Biden prate ut, og dermed så klarte Biden å dekke til det som er hans åpenbare svakheter, som handler om å gjennomføre argumenter, som handler om at han forsnakker seg, at han stotterer og stammer og så videre. Enhver ville gjort det når du blir utsatt for den kanonaden som Trump utsatte han for under den første debatten, så at svakheten hans ikke kom fram. I tillegg så gjorde ikke Trump noe godt inntrykk på mange som var i tvil i utgangspunktet, og selv jeg tror egentlig hans støttespillere følte at han var for pågående og for aggressiv og ubeherska i måten han håndterte den debatten på. Igjen, altså, han var også dårlig i den første debatten med Hillary Clinton i 2016, da hentet han seg inn igjen, og det gjorde han også denne gangen her. Måten Trump håndterte debatten natt til fredag på var langt bedre enn det han gjorde den 29. september under den første debatten. Nå var det jo også gjort et poeng av de som organiserte debatten. De hadde blant annet da gjort det sånn at den som snakket i de to minuttene innledningsvis i hver bolk hadde, hva skal jeg si, enerett på mikrofonen, mens den andres mikrofon da var stengt av. For i den første debatten så avbrøt jo også Donald Trump Joe Biden når han skulle ha disse to minuttene til å snakke ut. Men det hadde han ikke mulighet til nå. Men jeg tror nok også han hadde erkjent selv og diskutert med sine egne rådgiver, det hadde også rådgiverne sagt på forhånd, at det vil være en annen Donald Trump dere ser denne gangen her. Han skal la
la Joe Biden snakke ut på en annen måte. Og det gjorde han. Og jeg tror, og det ser jeg også på kommentarene som er rundt omkring, at de fleste er av den oppfatningen at her kom Donald Trump bedre ut av det. Han var mer sympatisk. Og på en måte kunne, jeg tror også, altså viste fram en side av seg selv, en mer beherska, avbalansert side av seg selv, som muligens kan vippe noen velgere som tidligere har vært skeptiske til han, i hovedsak på stilen, kan muligens få dem til å hoppe over fra å helle mot Biden til å helle mot Trump. Så jeg ser ikke bort ifra at denne debatten her faktisk kan også vippe noen velgere over til Donald Trump, men jeg tror nok ikke de utslagene der vi kommer til å være veldig store. Det var ikke noe avgjørende moment under debatten hvor Biden virkelig kom dårlig ut av det, og Trump virkelig kom bra ut av det, og noe som kan spilles om igjen som klipp framover, og som vil være negativt for Joe Biden. Det var heller ikke noe motsatt negativt for Donald Trump som kan brukes mot han. Så sånn sett, utifra de forventningene som var, ut fra hva som skjedde første debatten, så mener jeg at det var Donald Trump som kom sånn sett best ut av det. Og han hadde mest å rette opp, og klarte det best. Det som var der, og jeg synes det var episoder underveis i debatten hvor jeg ville ønska, hvis jeg var rådgiveren til Donald Trump, at han hadde vært enda mer tilbakeholdende. Det er et eller annet med Trump som han trigges av kritikk mot seg selv, hvor han har en instinktivt ønske om å forsvare seg og ta til motmæle. Noe som er for så vidt forståelig, men som i forhold til en politikerdynamikk, er uvanlig og på TV ikke spesielt gunstig. Politikere har lært seg, og Trump er jo ikke politiker som sådan, det er også noe av grunnen til at han faktisk ble valgt og at han blir likt, men i sånne type debatter så er det noe ved den politikermåten å forholde seg til kritikk på som faktisk fungerer. Og det er ved å være som en glatt ål og ikke svare på, bare ignorere den kritikken som kommer i mest mulig grad, og prøve å unngå å snakke om sine egne svake punkter i mest mulig grad, snarere enn å prøve å forsvare seg konkret mot de beskyldningene som kommer. Det ser vi på politikere i Norge, det ser vi også på politikere i USA, inkludert Joe Biden. Ved å prøve å få fokuset vekk fra seg selv mest mulig, så fungerer det dessverre, kan man si, men sånn er noe det politiske liv og medievirkeligheten blitt. Det fungerer ganske bra. Hvis det var noen som virkelig unngikk å gå inn på og prøve å forsvare seg mot det Donald Trump prøvde å få fokus på, nemlig disse e-postene, og nemlig det som knytter Joe Biden selv til meget tvilsom sammenblanding, eller i hvert fall at man tar fordeler av de politiske forbindelsene man har til å knytte økonomiske fordeler med selskaper, da i dette tilfellet andre land, som har kommet fram nå, da i hovedsak med Ukraina, ikke minst Kina, som knyttes direkte gjennom disse e-postene, denne laptopen, som har tilhørt Hunter Biden. Og det er jo mye mer tydelig nå, at dette er reelt. Gjennom tidligere podcaster, så var jeg, når dette med en gang kom ut, av den oppfatningen at her kunne dette minte om en russisk etterretningsoperasjon, hvor de kanskje hadde hacka disse e-postene i en eller annen sky, lagt inn på en laptop og konstruert av resten av historien, hvor selve e-postene som sådan var genuine. Men det som har kommet fram nå de siste to ukene, det er at dette er faktisk riktig. Altså, Hunter Biden har vært så dum, det var det jeg sa i en tidligere e-post, hvem kan være så dum? Vel, det virker som Hunter Biden faktisk har vært så dum at han har levert inn denne laptopen, eller denne Mac-en da, på en sånn Mac-reparasjonsverksted, og det er den som da, og det er harddriven der, som da nå er kommet igjennom. Det er ingen som har påstått at dette er konstruerte og ikke autentiske e-poster, tvert imot. Og der under debatten i natt, så
så påstår da Joe Biden å komme fram med at det er 50 tidligere etterretningsfolk som da påstår at det minner om en russisk etterretningsoperasjon, samtidig som det er nå avkreftet både fra FBI selv og fra direktøren for nasjonal etterretning, at dette skulle ha noe som helst å gjøre med russerne i det hele tatt. Det er faktisk Hunter Bidens egen laptop. Og det er ingen som har benektet at innholdet i dem er korrekte. Mens da Joe Biden prøver å så tvil om og kommer unna med, og der må jeg si bare kritikken mot moderator burde vært nådeløs, ikke følger opp at Trump bringer fram denne laptopen og spør Biden konkret om disse e-postene, men lar han slippe unna med å nevne at dette skulle ha noe med russerne å gjøre. Uansett om russerne hadde hatt noe med å gjøre, så er det ingen som benekter at e-postene er korrekt, og de avslører ting som Joe Biden burde svare på i forhold til sin integritet og redelighet. Det er veldig tvilsomt at det har skjedd noe kriminelt her, men det går på hans integritet, og det fikk for så vidt da også Donald Trump fram på slutten, og han sier at du kan ikke stå her som en uskyldig baby med tanke på hva du faktisk representerer. Så er spørsmålet da, hvordan kommer det til å slå ut i forhold til velgermassen? For mange av de, for at dette med e-postene, dette med de forretningsforbindelsene inn mot Ukraina og Kina, er jo noe som har blitt lagt helt fullstendig lokk på i de, altså de liberale, prodemokratiske mediene, støttespillerne til Joe Biden, inkludert i New York Times, Washington Post, CNN, MSNBC, og disse andre kanalene, mens det først og fremst har vært på Fox News, New York Post, Breitbart, også Wall Street Journal, at man har omtalt realitetene i disse e-postene og hva det rent faktisk innebærer. Så ut fra den dynamikken som var på presidentdebatten natt i fredag, så er det ikke sikkert at så kan det være at en god del amerikanere simpelthen ikke forsto, ikke visste hva Donald Trump refererte til. Og hvor de simpelthen bare da, ut fra å høre dette med russisk innblanding fra Joe Biden, tenker at her er det et eller annet, her er det igjen noen skumle utlendinger som prøver å påvirke amerikansk politikk, og dette vil overhovedet ikke høre noe om. Der burde absolutt moderator fulgt opp dette, og at hun har fått skryt for rollen sin er for så vidt fortjent i forhold til å holde en sivilisert tone, og få en langt bedre debatt enn den første debatten var, men det skorta virkelig på de kritiske spørsmålene, og ikke bare på dette temaet her rundt denne laptopen og disse e-postene, men jeg fulgte nøye med, og det var ikke noe tvil om at hennes spørsmål og måten hun la opp spørsmålene i forhold til Donald Trump var mye mer kritiske og gjorde det mye mer utfordrende for Donald Trump enn hennes tilsvarende tilnærming til Joe Biden. Og der har det vært konsekvent gjennom hele valgkampen at journalister har behandlet Joe Biden med silkehansker. Så er spørsmålet hvorfor SKRI har skrevet en kommentar om det, og mest sannsynlig så er det fordi de har en politisk preferanse på at Joe Biden skal vinne. Men jeg tror ikke vi skal se helt bort ifra heller at det slår inn noen underbevisste mekanismer i forhold til at man nærmest syns litt synd på Joe Biden, fordi han er åpenbart svekka nå. Han sliter med konsentrasjon. Alderen synes, for å si det på den måten. Og at det spiller litt inn at du opplever der som moderator og som menneske og journalist at hvis jeg presser denne mannen for hardt, så kan han komme resten av det til å bryte sammen. Så at den type hensyn faktisk kan spille inn, skal du ikke se bort ifra. Jeg tok meg selv i å av og til nærmest synes litt synd på Joe Biden, nettopp på grunn av han er svekka. Men uansett så er resultatet at Donald Trump får vanskeligere spørsmål. Han blir utsatt for mer press, og Joe Biden slipper unna med mer. Og der vil jeg nok tro at det totalt på marginene er til Bidens fordel i forhold til de fleste seerne tross alt. Selv om det nok vil kunne være også noen som nettopp
fanger opp det, fanger opp denne si, ulike behandlingen, og for så vidt da urettferdigheten som i hvordan de behandles ulikt, og derved tenker at, nei, vet du hva, som jeg tar så avstand fra dette the establishment, at min støtte går til Donald Trump, fordi han faktisk representerer noe mer genuint, og han representerer en motvekt til det systemet som har vært et problem for oss en periode. Så det igjen vanskelig å si hvordan de ulike på en måte, de ulike konsekvensene fra denne debatten kommer til å slå ut, men om noe så tror jeg det taler til fordel i sum for Donald Trump snarere enn Joe Biden, men det var på ingen måte noen knockout-seier. Det var mer en uavgjort med kanskje litt hva skal jeg si, split vote fra dommernes side i forhold til hvem som kom sånn sett best ut av det eller ikke. Så hvem vinner 3. november valget der? For 14 dager siden så hadde jeg mest tro på Joe Biden. Det var jo også rett etter da, den første debatten, og samt at Donald Trump fikk koronaviruset og ikke helt hadde funnet balansen igjen etter det. Og det reflekterte seg også på meningsmålingene som pekte, hvor pilene pekte nedover for Donald Trump. Siden den tid, i løpet av de siste 7-10 dagene, så har pilene på meningsmålingene, også de offisielle meningsmålingene, pekt oppover for Donald Trump. Og han nå nede på gjennomsnittet da, til Real Clear Politics på disse 6, eller er det 7 vippestatene som han har spesielt fokus på, hvor det ikke er noe klart demokratisk eller republikansk flertall, som det reelt sett kjemper om, så er han nede i, så har Biden nå en ledelse på rundt 4% poeng. Og det da langt tettere, der tror jeg ned i 1,7% poengs ledelse i Florida, den største av disse vippestatene, med årene. Han er ganske nær både i Florida, Nord-Carolina og Pennsylvania. Store, viktige stater, mange valgmannsstemmer. Det 4% er jo fortsatt en del, og det mer på denne tiden enn det var, litt mer enn det var på denne tiden under i 2016 etter Hillary Clinton. Men min magefølelse tilsier at Donald Trump kommer til å vinne. Jeg heller noe sånt på 70-30% nå, hvis jeg skal på en måte tippe hvor jeg tror sjansen i forhold til min egen overbevisning om det. Og det er jo en slags anekdotisk oppsummering av mange inntrykk fra ulike steder, inkludert hva man kan få med seg av kommentarfelt på sosiale medier, men også de meningsmålingene som da tar høyde for at du har disse skjulte Trump-velgerne, de som ikke vil tilkjennegi sin støtte. Og de tror jeg på mange måter det har faktisk blitt mer av i 2020 enn det var i 2016. Også for når man har kommet inn på dette fenomenet hvor mange redde for altså å bli utsatt for fysiske represalier hvis de for eksempel setter opp Trump-skilt utenfor huset sitt, fordi også Antifa, andre Black Lives Matter og andre ytterliggående bevegelser og voldelige bevegelser har blitt mye mer ekspressive i måten de går fram på, fått mer selvtillit da etter drapet på George Floyd, og rett og slett føles truende for mange konservative amerikanere som vil støtte Donald Trump. Så selv om da meningsmålingsbyråene har justert litt for å prøve å ta høyde for hvorfor de tok feil i 2016, så er det på ingen måte sikkert at de har klart å justere seg nok. Og kanskje vi faktisk, det i hvert fall min analyse, min oppfatning nå, at de kan komme til å bomme mer faktisk i 2020 enn de gjorde i 2016, og at Donald Trump ligger bedre an enn meningsmålingene tyder på, sånn som han også gjorde i 2016, og at han har en god mulighet til å vinne. Men igjen, det vet vi ikke før valgdagen, og kanskje noen dager etter valgdagen heller, i forhold til opptellingen av de ulike stemmene. Men vi har jo også da et annet fenomen i tillit med skjulte
Trump-velgere, eller de som ikke vil fortelle, hvis noen ringer også på meningsmålingen og sier det, og også hvor konservative har en tendens og ikke ville svare i det hele tatt på sånne meningsmålinger, hvis noen ringer. Men det er... Det er såpass mye usikkerhet nå, og så er det jo også da det at nettopp den usikkerheten anerkjennes. Og hvordan det kommer til å slå ut er jo også et spørsmål som, eller et faktor som kommer til å endre litt i forhold til hvordan ting var i 2016, hvor det nok var en sånn selvsikkerhet og en tro blant demokratene, også i forhold til hva de kunne lese seg til og se på TV om at Hillary Clinton kom til å vinne, at de dermed ikke brydde seg med å møte opp i det hele tatt, de tok nærmest seieren for gitt. Den effekten, den må jeg si, positive effekten for Donald Trump vil vi ikke ha denne gangen. Nå er det i større grad en oppfatning av at det er usikkert, som gjør at det kan hjelpe mobiliseringen på demokratenes side. Så igjen, altså det blir uhyre spennende. Det er på ingen måte gitt. Jeg føler meg på ingen måte overbevist, fullstendig overbevist om at Trump kommer til å vinne. Men jeg mener, jeg heller mot at han kommer til å vinne, og blir egentlig blir mer overrasket om Biden ender opp på topp, enn at det blir Donald Trump. Og for å bare gjenta det, jeg håper Donald Trump vinner. Det er bra for USA. Det er bra for Norge, det er bra for Europa, og det er bra for verden. Og det sier jeg med full anerkjennelse av at det er mange også problematiske aspekter og kan si negative sider med Donald Trump. Men dette inngår i et større bilde og en større kulturkamp hvor han trenger, og det han representerer, det vi leser inn i Donald Trump i det minste, trenger å ha gått av 4 nye år. Så får vi se da hva som er mest hensiktsmessig i 2024, altså 2025, når man skal bytte president neste gang igjen. Med det, bare ønsker dere en riktig god helg.